fortelle også. Ja, vi jo idrettsutøvere, så vi må bare ta det som det Ja, ok. Og NIH med begynte år, vårt vennskap starta. Fotball, håndball, svømming og dans. Til Beit og Stølen, Nordmarka og til Rådvild Farstad. Aktivitetene bestod vi med glans. I blokk 48 flyttet Toril og Inga, uten å ha lekt sammen før. I lag med tyskere, polakker, folk fra Japan og Kina, fikk kjøkkenet en helt ny odør. Året gikk fort og Victor med flytta til drømmeblokka litt lenger vest. Der var liv og røre med resten av gjengen, ja, livet var en sosial fest. Martine, har du det bra? Ja, vi håper på det. Han har det bedre enn de fleste her til stede, han har lært han nok godt, selv om langrenn gikk godt. Nå det fint å være på fjelltur med deg, kjære. Blir du med å sykle, jogge, padle? Ja, på turer det beste hun vet. Tore, du kan strikke, du kan hekle og bake. Som husmortenne du helt topp. Du inviterer til middagskveld, så hekler vi lærer. For Tore visker alltid opp. Kajak ut i fjorden og turer i marka. Tiltaksklubben våkner til liv. Råklippåk hos Akingtopp og telttur super. Da jentegjengen i driv. I Enga og Njord har du bøtta inn mål. I forsvar var det ingen som turte. Med pinta, lureskudd og foredrag har du deg i det. Med alle spilt på lag hvis du lurte. Så sier meg, har du det bra? Ja, vi håper på det. Hun har det bedre enn de fleste her til stede. Hun har hørt noe godt, eller Gronica Rock. Nå det fint å høre musikken din på øret. Blir du med på Slottsfestivalen? Ja, musikken det beste han vet. Hvor visst beite ville rekna og komme. Det blir ikke mye mer. Bare 12 studenter sammen skulle det være. I starten var ikke matt favoritt. Gradvis endret Tone seg, og mer hang sammen. Men Tone, nei, nå visste ikke helt. Først om han kom på besøk og flott på bilder fra heimen, kom hun ut at han var visst en deg. Da han inn og ble et tilskudd til gjengen, og forholdet det funket så bra. Kjøpte felles bil og leilighet og gjorde alt sammen. Et giftermål det ville massa. Sier at dere bra, ja, vi håper på det. Nå kan festen starte, masse har fått seg make. Vi ønsker oss godt, selv å være vårt. Kanskje ønsker vi å være 30 ganger dere kjære. Blir det godt, det midt går. Ennå det ingen som vet.